Morten Kjønsberg, Viking i Stavanger. Tre kamper igjen av årets serie. Hvordan skal dette gå? Det er bare å glede seg det her. Vi har så langt gjort en bra sesong og ligger godt an. Og så er det de tre siste. Det er jo kjempegøy da. Det er jo gøy å kunne spille om sølvet. Jeg tror gullet blir veldig, veldig vanskelig å ta. Men at vi kan gå først da til fly til Stavanger og glede oss til en tøff, spennende og hard kamp og prøve å ta poeng der borte. Det har ikke vært så lett tidligere. Morten har vært med og tapt i Stavanger noen ganger selv, og om jeg ikke husker feil så har det blitt utvist der borte også. Hvordan skal du snu denne gangen, og hvordan skal vi slå tilbake etter 1-4 hjemme for Ålesund? Vi er nødt til å gjøre en god prestasjon, og det er på tide at vi vinner her, så hvorfor ikke på søndag? Hva blir nøkkelen? Nøkkelen er at vi må inn der, krige med sjel og hjerte, jobbe for hverandre samtidig som vi får i gang det spillet som jeg vet vi har, og som er godt, og gjøre det vanskelig for Viking.